startet regel da. Ja. 3, 2, 1, kjør! 3 høyre og 4 venstre, krøn 100, til 3 høyre 60, til hold venstre over lite opp 30, til 6 høyre til 2 venstre. Til 3 høyre over lite krøn 150, 5 høyre 80, til 3 venstre over 2 krøn, 3 venstre over 2 krøn, omgående 5 høyre, 3 venstre over lite krøn, til 4 høyre over lite krøn 50, til 5 venstre nyper til 3, 3 høyre til 2, nyper til 2, 3 venstre over hopp 30, til 5 høyre til 2, 4 venstre mener jeg, over krøn 30, til 3 høyre til 4 venstre over krøn 4 høyre spredt 60, til 4 venstre til 3, 3 høyre til 3 venstre krøn til 4 venstre 60, til 5 høyre over lite krøn til 6 venstre til 6 høyre 30, krøn 30 til 3 høyre til 3 venstre 30, varning 3 høyre, halvlang nyper til 2. Nei, det var alt for tidlig. 2 venstre kort 5 høyre over krøn 5 venstre over krøn 50 til 5 venstre lang over lite hopp 50 til kort 5 venstre til 2 høyre til 2 venstre åpner til 2 høyre åpner til 2 venstre halvlang 4 høyre over krøn åpner og nyper til 280 4 høyre nyper til 280 4 høyre til 4 venstre over krøn 50 hold høyre over krøn til 4 venstre nyper til 3 lang nyper 80 krøn 50 6 høyre spredt nyper til 3 over krøn 2 venstre halvlang over krøn 60 varsel. Jævlig mye biler som har dratt av. Nei, Åge! Han bryter i... Lite hopp, omgående 3 venstre. 3 høyre over krøn, åpner 50. 6 venstre over krøn, nyper til 500. 5 høyre over krøn, 50. Til 3 venstre over krøn. Til 3 høyre. 120 4 venstre over krøn 30 4 høyre til 4 venstre over krøn 4 venstre over krøn her skinks 120 4 høyre 100 5 venstre krøn 5 høyre nyper til 2 i omgående 2 venstre enda en trekant kinks 80 varning 3 høyre over krøn 5 venstre krøn 30 til 3 venstre 50 varning 3 venstre over krøn til 2 høyre til 2 venstre lite krøn 5 høyre 30 3 venstre dobbel varning kort 2 høyre til hopp 2 venstre der. 30 4 høyre krøn 30 4 venstre 3 høyre krøn 150
Krøn 3 venstre. Krøn 30. Til 3 venstre. Til 3 høyre krøn. Kort 5 venstre. Til 3 høyre. Åh, her er det bredt. Ja, til 2. 3 venstre, ja. 3, 5 høyre. Flat out. Flat out. Gi på 150. 4 høyre. 150. Jeg bremser litt, for der er det hoppet. Hopp 30. Sprett 200. Hopp og sprett på 20. 200 bak sprettet. Varning. Krøn omgående 4 høyre. Nyper til 2 krøn. Nyper til 2 over krøn. Nyper til 2 krøn. Ja. Det går bra. Vi fikk det til. Ja. 2 venstre. 5 høyre over. Nei, 3 høyre over krøn. Til 2 venstre. Kort 4 høyre over krøn 30. Krøn 30 til 4 høyre over krøn 30. Til 3 høyre 30. Krøn 3 venstre. Til 3 høyre hopp 80. 6 høyre til kort omgående 2 venstre. 2 venstre. 2 venstre, ja. Ok. Hvis du sier det sånn. Omgående til kort 3 høyre. 3 venstre. 30 til 2 høyre, 30. Faen, ass. 5 venstre. Hallang, nyper til 4. Varning, 30, 2 venstre. Over smal bru. Ja, 2 venstre. Ja. 2 venstre, ja. Ja, jeg sa det. Ja, det er godt mulig, men jeg hørte det ikke. 2 høyre. 2 høyre. 2 høyre, ja. Kutta 2 her også. Ja, 30 til 4 høyre. Ja, det greit. Og nyper. Da vi mål. Ja. Da vi mål. Ja. Ja.